Ja, da er det kickbike med kickspann. Hold rolig. Jeg er så flinke. Oi! Rolig. Det skal sies at det ikke lett å kickbike med en hånd og fire bikkjer. Ja, bra! Kjempeflinke dere! Kjempeflinke! Bra, Misha! Bra, Umjak! Bra tip! Og bra, Baldern! Ja, bra, Baldern! Det altså Misha fra Renroyce, så det Umjak fra Malin Sundin, det Tip fra Tom West, og Storm, hei Balder fra Kari Trestak.